God tirsdag igjen alle sammen, og velkommen tilbake til Trailer Tirsdag. Og yes, knallform, god påske, alt sammen. Bare glede. I dag har jeg også fri fra jobben, det jo litt ekstra godt da. Jobbet i går, skal jobbe i morgen, men fri i dag. Ikke, ikke alt som kanskje logisk, men sånn det, det går greit. Og så skal jeg ha da, de røde dagene selvfølgelig fri, torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag. Gjest som porsk, persk heter det vel egentlig, den jødiske feiringen. Påske, ja, dere oppmerksomme ser jo med en gang at her jo da ny lastebil. En Scandia, jeg tenkte jeg skulle prøve det. Pimpa den litt da, med litt kromspeil og alt det her. Og nytt motiv på lakeringen. Disse Cola Zero-boksene var litt for å køde med kjæringen, rett og slett. Hun er glad i Cola Zero, så hun sitter liksom da ved siden av meg. Der skal liksom være hun da. Og hun som ligner mest blånde. Så selv så har jeg et par Arsenal-kopper her. Men skribbel-skrabbel, nå har jeg sett i gang med å komme på jobb. Jeg tenkte jeg skulle bare vise dere, dere som lurte, hvordan jeg ligger an. På sånn ellers på businessen da, Huseby. Det er ikke der jeg bor, heter Husby Skogen, for å være helt ærlig. Lite sted, eller altså et boligfelt da, i Kjøling. Jeg vet ikke hvorfor jeg burde kalt det, men det hadde ikke noe bedre. Firmaet mitt heter Raffa så. Dette er garasjen jeg har. Her ser du Kristiansand, det jo da min egen. Der, den er bare holdt veldig liten. Jeg også er Berlin, Amsterdam, London, Istanbul og Madrid, så jeg liksom fordelte litt utover. Dette jo da alle sjåførene jeg har, som, ja, den har jo akkurat ansatt. Stella, Z. Og da kjører jeg alltid strategien da, med å sette dem på lang distanse. Det den aller viktigste egenskapen. Og når de har fått maks, så kjører jeg på ADR, det som jeg tar som nest viktigste. Egenskapen. Og så la de fylle opp. Skal se om det kanskje noen som hadde fullt. Ja, da setter jeg bare på jevnt over. Altså den, det minst viktige er vel egentlig den der. Det bensin, det, eller diesel. Det for så vidt ganske billig likevel. Du får mer ut av poeng ut av det. Men jeg gidder ikke, og da det er litt deilig å slippe å følge med på dem, for å si det rett ut, etter at de har fylt opp. Så sånn er det, dette er min profil. Jeg befinner meg nå i Kristiansand, så jeg tenkte at det kanskje et oppdrag, det går jo an da, å ta en sånn hurtigreise til et sted for å ta litt mer lukrativ oppdrag. For eksempel den der er jo vanvittig lukrativ da, 4 millioner, 1300 per kilometer. Madrid til Kalmar, men den strekka jeg kjørt så mange ganger at nå er jeg ikke sånn pengenød akkurat, jeg vil ikke si det. Så jeg velger å ta en. Vi tar en lokalt vi. Og her vet du, her har vi litt annet velg mellom. Her har vi en til Peskov i Russland. Det hadde vært litt gøy. Aldri vært i Russland før. Jeg kom akkurat fra den veien, riktig nok. Dover, den strekka der, jeg har kjørt mye. Vet du hva, vi tar til Russland vi. Siden dagens episode skal handle om krig, så passa for så vidt det. For ja, med mindre du har bodd under en stein, så er det jo da krig da, i Europa igjen. Og denne gangen der, så er det jo da Russland som har, som invaderer Ukraina. Og, oi, jeg så det at jeg skulle ha sovet først, det var jo veldig dumt. Håper ikke at den der jobbtilbudet der er vekke. Det var dumt. Det kan jeg at det kan forsvinne, det jobbtilbudet, skjønner du, hvis jeg sover. Jeg skulle bare se om jeg rekker det. Nei, det går ut om 14 timer, da skal det her gå fint. Men, vi må bare få opp sovealternativ en gang til, for det skal kunne gå an å sove i egen garasje. Ja. Vi må kunne reise, må reise ut, vet du. Yes, ja, nei, altså det er jo
tema for så vidt i seg selv er kanskje litt kontroversielt for noen, for andre ikke så mye, med krig da. Men det er jo for, altså det er jo en realitet vi har bare nødt til å forholde oss til. Den er like... Oi, se her vet du, jeg begynner jeg med å krasje. Det var jo hans sokke... Herregud, jeg er ikke med i det hele tatt. Jeg tror jeg skal reparere. Det var 6% skade. Det var kraftig, og heldigvis da. Så her, nå lå det igjen rett ved siden da. Jeg tror vi skal ta oss tid til det også, jeg. For... Ja, det var litt skade fra før, da, jeg tror jeg. Det er ikke alt mulig. Ikke at jeg kan huske at jeg har krasjet noe annet enn akkurat nå. Jeg synes at jeg hadde full oversikt her på... Når det er sagt, Scanian, det er bare litt til låns. Altså. Jeg tror jeg vender tilbake til Volvo, for det er en ting jeg misliker med den Scanian, og det misliker jeg veldig. Så det tror jeg bare blir et par turer til med den her, så er jeg ferdig tilbake til Volvo. Og det er når jeg skal på en måte senterstille, sånn som jeg kan liksom kikke da til, ja, sånn nå, så kikker jeg til høyre, kikker til venstre, ja, sånn noen hurtigknapp er for det. Og det er greit, det er liksom noen ganger så må du kjapt liksom, men så er det sånn der sentreringsknapp da, som jeg har på rattet her. Og når jeg gjør sånn her, så ser jeg liksom ikke speilet på venstre side, dere kan se. Ser veldig lite av det. Og det var ikke noe problem på Volvoen. Der så jeg, når jeg sentrerte den, så jeg liksom perfekt. Så da må jeg liksom eventuelt gjøre litt sånn. Men da er jeg skjevt på. Jeg liker å ha det her. Jeg liker ikke å kjøre skjevt da, hvis du skjønner. Det ble kanskje litt komplisert for noen, men jeg håper det var med meg. Og det er sånn en liten ting, men det er nok det irriterer meg. Så. Den der skal jeg ha takket. Så jeg tror det at det blir å bytte tilbake til Volvo, rett og slett. Også. Sånn ble det. Det var ikke så lenge det Scania-eventyret varte. Det er mulig kanskje å zoome litt ut også, jeg tenker på. Neida, krigen. Og jeg, som jeg sier, en kontroversiell kanskje for noen, og det finnes jo selvfølgelig så mange meninger om det. Jeg ser på det, og vi stort sett i Vesten ser på det her annerledes enn de i Russland, og jeg vet også det at ja, av ulike, hva er det kjapt nå, eller? Jeg tok den overhengig. Søppledunk der, faktisk. Av litt ulike grunner, så er det altså noen også som støtter Russland her i Norge, eller Putin. Og det er vel litt av det samme som at det finnes noen av dere kanskje, i hvert fall det finnes jo, Trump-tilhengere her i Norge. Til tross for, ja, jeg sier til tross for alt det unorske verdiene han representerer. Og det samme gjelder jo da også Putin. Jeg bruker å sammenligne Putin og Donald Trump også, men se om det er noen visse likhetstrekk der. Men jeg synes jo på en måte er litt fascinerende da, at enkelte plasser er på en måte hvor skulle tro at det å være født i en norsk kultur og oppdragelse tilsier at du skal på en måte støtte den ene parten og opplagt over den andre. Og i krigen mot Ukraina, eller invasjon av Ukraina, som det også kalles, og med rette, så klarer ikke jeg helt å se hvordan noen kan ha Putins støtte, og det til tross da, for at noen sier at ja, det har vært folkeavstemning i det området, og de ville bli en del av Russland, de er russere og sånt nå, og da sier jeg ja, da må dere flytte til Russland. For et landssuverenitet, det er liksom... Det er en landssuverenitet, uansett. Og der mener jeg at der er der setter vi standarden. Og det, den kan ikke brytes. Gjør det, så er det krig. Og det er liksom ganske enkelt forhold til at det er et landssuverenitet, er et landssuverenitet. Selv om du mener, eller syns, eller hevder at du har krav på det landet likevel, eller at du burde ha det, så
må du bare respektere det, og hvis ikke du gjør det, så blir det krig, og det blir bråk av det hver gang. Og Russland kunne ikke akkurat forvente noe annet heller, selv om de, eller det er jo det som er så, virker så utrolig. Fordi at det, akkurat det der grunnenkle prinsippet der, som de aller fleste forstår, det virker liksom ikke at det som Putin og Russland forstår helt, på en måte. Hæ? Skal ikke vi få lov til å... Ja, hvis vi mener at vi har rett på det landet, da, det er jo vårt, liksom. Ja, men det er Ukraina, da. Det er liksom deres... Det er deres land, på en måte. Det. Ja, nei, det virker som når de konfronterer med det spørsmålet, det er ikke bare Putin, men det er jo alle andre, altså de ambassadørene som reiser rundt i verden og Europa og... Unnskyld, må ta en liten kaffeskvett. Og eller det være seg utenriksdelegater av utenrikser i FN eller hva det er for noe, så er liksom det der liksom hele det greiene virker helt uforståelig til, og det er jo en parallell til dette her da. Jeg tenker med en gang min favorittkrig, hvis jeg kan si det, andre verdenskrig, en krig som har interessert meg og interesserer meg enda forstått også, veldig mye. Det går vel egentlig ikke en dag uten at jeg ser en liten mini YouTube-video av et eller annet fra andre verdenskrig. Det tror jeg ikke det gjør også. Og jeg synes fortsatt det er den mest fascinerende krigen gjennom historien, fordi at den har veldig mye rart som skjedde, men veldig sånn klare fronter da, mot hverandre også, og det er veldig lett å vite hvem side du skal holde med i andre verdenskrig. Det er ikke så komplisert. Og der også var det litt sånn der Tyskland, det som skjedde der, sånn recap for de som kanskje ikke er så interessert i andre verdenskrig, var i hvert fall at Tyskland under første verdenskrig bestemte seg for å gå til angrep. Kort fortalt, de tapte, og ble også sågal, måtte gi fra seg litt land. Og noe av det hadde vært tidligere under Tyskland, og kanskje ikke burde vært tatt fra de heller, og det var noen områder i Frankrike. Og dette her var sånn der, skapte sånn mentalitet da, altså de burde egentlig aldri tatt fra det landet i Tyskland, altså de burde aldri tatt fra Tyskland det landet her i utgangspunktet, det er hvordan det er litt område som havna i Frankrike blant annet. Og forsmådd da, og ydmyket over dette her, så danner det, og ja, selvfølgelig også med en helsikkesinflasjon og pengekrise på Tyskland på 30-tallet, så danner det at det her er grunnlaget grobunn da, for en høyre fascistisk regjering som Hitler har ledet og fikk makt da. Og når de gikk til angrep da, spol fram våre andre år, for å ta kortversjonen her, så ble det litt sånn der at ikke bare så Tyskland seg, oi, dæven, det regner, ja. Det var glatt, sin rett til å invadere, altså ta tilbake de landene, og de annekterte Østerrike, høres kanskje kjent ut, men annekteringen, det var jo noen som annekterte Krimhalvøya for noen år siden, og så invaderte etterpå. Sam gjorde Hitler, han annekterte Østerrike, og så invaderte han Polen. Og de også var jo så samme type språk da, samme type ordbruk som vi hører Putin og hans apologeter bruker nå, liksom at det er i deres rett, og det var snakk om en frigjøring, blant annet også, altså sånn der, vi frigjør polakkene, liksom sånn på, fra jøder og den gangen da, og nå er det da angivelig nok nynazister da, det er de hele tiden sider, ser om det er. Altså, ja, det er nynazister i Ukraina. Det er ikke noe sånn hemmelighet. Og det er råtnepler, men ja, altså, prosentvis hva de utgjør, det er ikke mye. Altså, det er ikke stort. Det er et lite nynazistisk miljø, relativt sett. Og dette blir litt sånn som vi ser disse på gaten. Ja, de har jo vært i Norge også, men særlig også i Sverige. Da, dette, hva heter det for? Nasjonalfront, er det de kaller seg. Det er det med grønne og svarte, ja, gjengte aper i hvert fall, som marsjerer, og folk bare, å nei, shit, nå er det en ny nazibølge på veien, de som bare, nei, det er 50 stykker som det garantert lukter runk inne hos, hjemme hos de guttene der, og det er unnskyld språket, men det, altså, dette er ikke, altså, vi må på en måte eskalere der, og det var en anekdote, for å si det som jeg sier, denne poenget er at enten om det var Hitler, eller om det er Putin av frigjøring, at dette er jo da selvfølgelig påskudd for å prøve å selvrettferdiggjøre noe som ikke det finnes rettferdighet for.
Og den invasjonen er altså ikke heller ikke rettferdighet for, og det og det ja, hvorfor gjøre det da? Jo, selvfølgelig, det handler om penger. Dette handler om penger og makt, og ja, altså penger er jo makt, og det og landkontroll da, som har da gir av visse privilegier. Russland trenger mer havneområde. Det samme gjorde Nazi-Tyskland, trengte etter hvert mer olje og jern, så det var liksom derfor de også gikk østover. Og det er jo det som driver de da. Korrumperer, og så er det da, men så heter det sånn, alle mennesker har jo egentlig, selv om ikke det syns veldig godt på veldig mange, på noen, en sånn slags sånn indre selvjustis, da, en sånn der moralske vei, altså pass. Men så handler det jo ofte om å både overfor seg selv, men også for over andre, å prøve å vri dette her langt nok. Så at det blir en indre selvjustis, da. At det du gjør er egentlig direkte allikevel. Selv om det objektivt sett er feil, så er det rett. Og det er jo veldig, veldig sånn fascinerende ting, synes jeg, da. For å dreie det litt opp på andre ting, og hvordan på en måte noen klarer å få ting som er, som for meg da, og de fleste andre i hvert fall, objektivt sett helt, virker helt grusomt. Men når du snakker med de, så er de, altså jeg ikke bare tror at de tror at de står og ljuger, liksom. Jeg tror at de tror selv, de er heldig overbevist om at det jeg gjør, det er 100% riktig. I det tilfellet er sånn. Og det finnes jo mange eksempler på det. Altså, du har jo selvfølgelig Nazi-Tyskland, som jeg nevnte om, hvordan de oppførte seg overfor jøder, og det å utrydde de. Og det er klart, det var jo ikke alle tyskere dette her, da, men spesielt SS, da, det innerste kjernen innenfor Wehrmacht, og de som utførte disse verste overgrepene i konsentrasjonsleirene, ikke minst. Og så også Østfront-styrkene, som rett og slett bare likviderte jøder også på veien mot Russland. Men og det er klart, de må jo ha på en sånn indre selvjustis, da. Altså, eller overbevist moralt, at seg selv, at dette her var riktig, at det var det beste. Og det ble jo selvfølgelig skapt via blant annet dyktig propaganda. Jeg sier dyktig, men ikke misforstå meg rett nå. Sånn som Goebbels, da, og overbevist i en måte, enten så er det dem, eller så er det oss. Så dette var jo dette frykt. Frykten, da, han satt inn i folket. At hvis ikke dere nå stopper jødene, så tar de over Tyskland, og da har ikke noe resten igjen å bo, dere har ikke noe jobb, og alt det er sånn. Dette er jo, det å skape den der, oss mot dem, det er et uhyre effektivt propagandamiddel, da. For å få folk til å hate, og etter hvert da også utføre de mest ekstreme handlinger da, i forhold til ja, hva som på en måte normalt, skal jeg si for noe normalt, eller balansert moralsk menneske kunne egentlig tenkt seg gjort. Wigan Land. Ja, stoppa for meg. Takk. Det finnes jo mange eksempler på historien. Jeg nevnte jo selvfølgelig andre verdenskrig, det er jo åpenbart. Og det er jo åpenbart i den forstand at hvis en tenker seg om, så skjønner en jo at det er ikke sånn at hele Tyskland, for det første er jo ikke hele Tyskland, er jo ikke, fader hadde ikke tenkt å stoppe det, er jo ikke grusomme mennesker. Så det skjønner jo alle. Og de var nok ikke det heller før før andre verdenskrig. Og så kan du si at ja, okay, men det er 50%, da. Altså, de hadde, eller nazipartiet til Hitler hadde til slutt sånn noe 30%, så det var jo relativt stor støtte. Men hvor mange igjen av de 30% er det som kunne ha gjort disse grusomme handlingene? Da er vi på promiller også, ikke sant? Men noe har jo på en måte trigget nok, da, folk. Altså dette med en kommandolinje. Du har en leder på topp som er veldig vektig, og så bare flytter den her seg nedover. Der finnes jo mange eksempler på tall eksempler på i psykologien, hvordan det fungerer. Og jeg mener at du kan se flere eksempler på det også gjennom historien. Du har Rwanda, dette Hutsine og Tutsine, som dundrer løs på ikke hverandre, var særlig, var vel
var det tutsiene som gikk løs på utsiden, var det liksom, eller var det omvendt, og stod det litt stille. Det så lenge siden jeg har lest noe eller sett om den krigen der, men det var i hvert fall en borgerkrig midt på dittårlig i Rwanda. Men om det, altså det samme land, men det var altså to folkslag som egentlig normalt levde side om side, hvor den ene da startet, den hadde da en voldsom fascistisk leder da, og folk. Og der også begynte med dette frykt og hele tiden propaganda over hele tiden, at det var kakelakker, og de var rotter, og de måtte ta. Altså, samme retorikken egentlig som Goebbels og andre nazister brukte andre verdenskrig, om jødene ble også da brukt om ditt, så da fikk de da til å dundre løs med marsjeter, og det var ingen som ble spart, hverken barn eller kvinner eller noen, og så ble spart av dette grusomme angrepene, gang på gang. Og dette viser jo også igjen da, hvor kraftig denne propagandaen kan fungere. Du ser jo også nå, for så vidt også nå i den krigen her, Russland og Ukraina, de intervjuer eller prøver å snakke da med grupper, og det er jo igjen, altså, du hører at de er jo blitt fylt opp av Putins propaganda og hans medløpere, at vi skal frigjøre de, og ja, at det nazister her, ikke sant, de kommer til å drepe oss hvis ikke vi tar de, den her mentaliteten. Men så ser du jo, jeg synes jeg også så en del av dette her i Trump, og måten han pratet på, gjorde det sånn, oi, se her, vet du, her har vi, ja, nå er det Burger King, Marché heter vel før, ja, det som går over i 18 der, sånn. Så var det bestisjon på hver siden, den ligger jo da, ja, litt sør for Drammen, de som vet, de vet. Jeg mener jeg kunne se det her litt i Trump også, og mye av retorikken, at han var tydeligvis inspirert fra tidligere, og tidlig i valgkampen da, så ble det jo veldig fort en sånn fiendebilde, den gang så var det da immigranter og meksikanere, som var da fienden, og de kom da i landet vårt for å ta over, og så sendes inn det verste da, som han sa. Det som er med Trump kontra mange av de Goebbelsene til, er at Trump er veldig flink til å bruke det jeg kaller for hundefløyte. Altså, han sier ting, men han sier ikke rett ordrett. Men han sier litt under pusten sin, på en måte. Så du kan ikke ta han, altså du kan ikke sitere det han sa, og så si, dette sa du. For det blir litt feil, og dette er, han er, så der er han ikke så dum, skjønner du. Men alle skjønner hva han mener, hva han egentlig tenker om det. Så for eksempel, det blir litt sånn som, ja, ta slagordet hans da, make America great again. Ok, så tenker man liksom, hva betyr det? Det betyr bare at det skal bli bra igjen, det er det de sier. Make America great again, lag USA bra igjen. Ok, det er første betydningen, det er den første forklaringen du tenker og får i det. Men så skal du begynne, men så prøver du å grave litt av dette her, her kommer da hundefløytegreiene, hva han egentlig mener med det. For da blir jo spørsmålet, når var USA, eller America, great sist? Når var det? Ok. Slakker han om 90-tallet? Nei, det gjør du ikke. Altså, ikke under demokraterne styret, det var ikke det. Han, Trump og det han står for, og konservativt sett, det jeg tror han tenker på er jo 50-tallet. Da var USA på sitt aller, aller mektigste, aller, aller rikeste. Det var ekstremt oppblåsning av middelklassen i USA. Amerikanere hadde penger som aldri før eller siden. Men nå sier jeg, ja, jeg sier at det var bra, men det var ikke bra for alle. Det var ikke bra for de svarte. Det var heller forferdelig levekår for veldig mange svarte mennesker i USA. Ikke bare levde under strenge, strenge rasistiske lover, men det var jo også fordi umulig for eksempel å få jobber i det offentlige, kunne de bare drite i. Altså tillitsjobber, de måtte, skole og alt det her var de unntatt fra. Politikk fikk de ikke lov til å engasjere seg i. Altså stemmerett hadde de jo fått da, riktig. Det var ikke så lett heller, bare for å registrere seg. Altså, de gjorde jo alle hindringer i veien for å... Og så er det, som jeg sier nå, må jeg stoppe meg litt selv, for det er veldig forskjell fra stat til stat. Altså, sørstatene var noe helt annet enn nordstatene. Når det gjelder dette her, så er det bare sånn, ja, før noen arresterer meg i kommentarfeltet, så bare vet jeg dette her. Men jeg sier litt sånn generelt da, overfjøla, hvordan det var i USA.
det var veldig fint, men for en farve. Og jeg sier ikke at det Trump nødvendigvis vil ha tilbake Jim Crow-lovene i USA. Det ikke det jeg mener. Men når han snakker om Make America Great Again, at han bruker altså hundefløyten din litt sånn wink wink. Hør her, hvite velgere, det dere jeg snakker til. Ja, vi skal sørge for oss amerikanere, vi hvite amerikanere. Det skjønner på en måte alle oss objektive da. Altså, hvis jeg kan kalle meg objektiv, kanskje ikke. Jeg sier at jeg tilhører politisk venstreside, altså diametralt motsatte av Trump. Men de fleste av observatører som har lest en del politisk historie og sånt, og sier jo også, merker jo dette her, hva han egentlig mener, og skjønner hva han mener. Og jeg tror også velgerne skjønner hva han mener, uten at de sier det rett ut. Fordi så er det på en måte en slags betrøstende ord, sånn der make America great, ja, I know, du har meg, jeg har deg. Og den lojaliteten da, blir så sterk til Trump, og at han egentlig kan gjøre hva han vil. Han kan si hva han vil, han kan gjøre hva han vil. Og du merker at det velger han bryr seg ikke. Altså, han har jo ikke oppført seg likt som, altså presidentkandidater pleier jo på en måte å være de mest prektige. Altså, de er jo mer prektige de enn presten selv når de går til valget. De skal liksom vise frem sin fantastiske kjernefamilie, kone gjennom 30 år, sine barn, kanskje barnebarn, er det noen som har. Biden har vel kanskje tippoldebarn, han er jo kjempegammel, men dette skal være da, ja, i hvert fall sin kone og barn, og de skal vise hvilke kjerke de går i, selvfølgelig, så er jo da det ultimate, altså God, det er jo absolutt det viktigste her, drit i politikken, bare tror på Gud, særlig i USA da, og men så kommer Trump da, med liksom vært giften flere ganger og til venstre. Har en, altså en kone fra er ikke amerikansk heller, vært utro flere ganger, ja, og så har det kommet frem noe annet om disse dager, betalt bonostjerne for å holde kjeft, altså han er en svindler, han har vært i tatt i rettssaker flere ganger, altså han er en lurendreier, han er en serieløgner, han har en språk om, altså off-cam da, om kvinner som ikke akkurat er helt moderne i hvert fall, for å si det sånn pent. Han har åpenbart ikke noe til overs for immigranter og andre ikke-hvite innvandrere i USA. Alt dette her merker man jo bare, altså det preller altså vann på gåsa, fordi at hundefløyta som jeg nevnte tidligere, litt sånn det der entydige budskapet der, ok, oss mot dem, nå må vi passe på, nå kommer de, hvis ikke du passer på nå, den knuser absolutt alt annet, altså moralsk, for oi, nå er jeg litt satt jeg litt i lada da. Rett og slett fordi at viktigheten da, kan jeg ikke gjøre, se. Viktigheten å få stoppet disse er så viktig for veldig mange mennesker, og den propagandaen har da slått inn at man kan altså da sette til side alt annet moralsk. Og denne lojaliteten til han da, du ser jo også hvor sterk den er, det vedvarer jo, og det går så langt som 6. januar. Dette er, ja, forferdelige opplegget, angrepet mot demokratisk institusjon til høyre. Hvor det faktisk, altså, det virker som veldig mange har glemt, altså det ble også drept flere mennesker, bare sånn, ja, takk være Trump også. Det deva folk liksom i den der invasjonen av dette huset. Så helt herregud, nå fikk jeg sånn hjertet på hva det heter, men det samme kan det være, dere vet jo, vi kjenner veldig godt til. Og dette her er jo han selvfølgelig 100% ansvarlig for, og er jo mislykka, selvfølgelig. Et forsøk på statskupp er det jeg kaller det. Men igjen, han bruker jo aldri ordet statskupp. Han sier jo ikke at jeg skal prøve å skuppe staten. Men han sier jo go march down og alt der. Så igjen, hundefløyta, han er veldig flink til akkurat det. Ikke si det rett ut, men likevel så skjønner alle hva han mener. I hvert fall skjønte såpass mange hva han mente. Jeg må bare ha litt bedre cam.
at de var villige til å marsjere og med våpen og offre liv og det som eventuelt måtte de risikere, for det er klart, det å gå inn i kongressbygningen var kanskje. På den måten her så er det faktisk i amerikansk lov lov til å skyte da også. Dette er visst de nok, og så langt var de villige til å gå da for å beskytte lederen sin. Altså, nå er vi på kulthelt altså, rett og slett, kultfigur. Hold til høyre. Og så er det sånn, altså vi snakker om USA også, land of the free, altså demokratiets på en måte stjernegås. Et land som stadig går til krig for å innføre demokrati i andre land. Og så ser vi altså da et direkte angrep på selve den demokratiske altså, institusjonen, altså det der med og det å overgi makt da. Fra en til en annen. Dette er jo kanskje det flotteste som finnes med demokratiet. At vi kan gjøre det, det er det som gjør demokrati unikt da, mot autoritære diktaturstater, hvor de bare klamrer seg til makten så lenge de gidder, sånn som i Putin, sånn som i Kina, med Xi Jinping, også Korea da, og sånn land som det. Det er jo det som er det motsatte av det, at vi faktisk bare frivillig etter et valg, etter folk har bestemt, her, ok, nå vil jeg ha deg. Vær så god. Lykke til. Dette gjøres med en seremoni, da. Men ikke en Donald Trump. Dette var en diktator, altså i lynne, som ikke ville miste makten sin. Han prøvde jo også å utføre masse angrep, som generalene nekta jo, å ta imot hans ordre, og det også er helt, helt, helt unikt også. Ikke er det lov heller, forresten. Generalene kan ikke si nei til president, men de gjorde det likevel. Fordi han sånn å være sinnssyk, rett og slett. Alt dette her, da, summert, så skulle jeg tro at normalt oppegående mennesker med en sånn noenlunde moralsk veiviser her i livet, kart og kompass, altså, tenker, fy faen, unnskyld, språk, han der, han kan ikke vi stemme på, han kan ikke vi støtte. Jeg har gjort en feil, liksom. Altså, det burde vært 10 andre ting som burde sagt det tidligere, men dette her, da, som jeg mente var liksom det ultimate asshole-greiene, men allikevel, nei. Støtter den. Fullt og helt. Like fan. Akkurat som ingenting har skjedd. Og Trump sa jo en gang selv at jeg kan bokstavlig talt gå på gata og skyte mannen i panna, og allikevel så ville jeg hatt folk støtte og stemme. Det er hans egne ord. Og det har jo en reporter spurt Trump-supporter om. De kan også bekrefte. Ja, det hadde gjort. og da liksom... Hvis noen gang lurte på det, ja, altså, hvordan på en måte andre verdenskrig, hvordan kunne tyskerne på en måte omfavne Hitler og alt det her, altså, ja, du har på en måte svaret, det skjer en dag i dag. Dette var ikke noe som skjedde, for jeg hører en del sier da, i en sånn samtale at ja, men det her er mange år siden, folk, det var litt enklere, det var før internett, folk var ikke så opplyst og sånne ting, bla bla bla, bullshit altså. Det skjer igjen og igjen og igjen og igjen, men det skjer bare på, med en litt annen vri selvfølgelig, det er aldri en til en, men essensen i det, er der. Og jeg er sikker på at veldig mange av disse folka er sikkert hyggelige, gode mennesker. Det er ikke sånn at alle de er villige til å storme kongressen og skyte masse politikere og alt det der. Det er ikke det jeg sier, altså, men selv om de støtter en åpenbar gal mann og merkelig moralsk fallitt, da, på en måte, etter seg selv og alle, men jeg bare sier at det hvordan hvis du bruker noen mektige propagandamidler, hva som er mulig til å få normalt oppegående, hyggelige, gode moralske mennesker til å gjøre noe, altså bare forvride litt rand. Jeg synes det er veldig fascinerende, og det er kanskje derfor, jeg prøver å trekke en rød tråd her, dette med krig også interesserer meg så veldig. Jeg synes sosialantropologien i dette her, og mennesket er utrolig fascinerende og interessant. Og så er det også, det er jo interessant på mange måter, men det er jo også fordi at det gjentar seg så ofte. Og dette hører jo helt, ja, man har hørt gjennom alle år at den som ikke lærer av historien er dømt å gjenta den, og det er sant altså. Men det trenger liksom ikke være historien som at det skjedde for 60 år siden, kanskje hun har glemt det. Det skjer hele tiden, igjen og igjen. Bruk noen kraftige propagandavirkemidler, så kan du få folk til å gjøre alt.
Ja, nei, det var det jeg hadde å si om det. Ta en liten kaffepause. For dere så er det bare så er jeg tilbake. Så blir det litt mer krig. Ok, yes. Back. Det er morgen. Vi er kommet da midt i Sverige. På vei mot Russland fortsatt. Og se lastbilet. Har fått, sjåføren har fått hvilt litt, sovet litt, eller det er jo meg da, siden det er en simulator. Får også fått fylt opp tanken, 23 kroner liter nå, så det er heftig. Sånn er det. Fortsatt, dette er jo krig spesial, så litt mer krig. Den gangen her, så vil jeg snakke om noe som jeg så på sammen med kone senest i går. Vi satt og så på den serien på Netflix, Krigsseileren, til serien. War Sailor, er det den engelske titlen. Jeg vet at dette var en film på kino. Og så har de tatt den filmen, og så har de lagt en del scener, og så har de laget en miniserie som de har gitt ut av på Netflix. Jeg så aldri filmen. Det gjorde jeg ikke. Jeg skjønner, kino og meg har vært veldig skrant de siste 5 årene. Siden jeg fikk barn. Jeg har ikke hatt så mange date-kvelder heller til å dra på sånt nå. Så det blir hjemmekinoen, hjemmeunderholdningen. Kona jeg har begynt å se på det, jeg har ikke sett helt ferdig. Men så langt, veldig bra. Veldig bra serie. Dere som har sett den på Netflix allerede, vet du hva jeg snakker om. Dere som ikke har sett den, her er det tips også. Koser med den i påska. Den er veldig, veldig bra laget. Og veldig gripende. Og viser andre verdenskrig, eller krig da, generelt på litt annen måte enn den der klassiske måten å vise krig på i film og serie. For de har blitt gjort 100 ganger før. Spesielt det mest kjente da. Der, krigen på Østfronten, du har skyttegravskrigen i Første verdenskrig, har det etter hvert et par filmer om. Altså fra amerikanernes side, i hvert fall veldig masse opp. Ikke minst allierte side, og så noe også da fra tysk side, men heller sjeldent, spesielt da. Men denne her er liksom ikke, du ser liksom ikke akkurat, det er ikke nazikledde soldater, eller altså SS-soldater med skinnfrakk, liksom den klassiske, det ser du egentlig ikke noe av. Den viser egentlig livet til krigsseilerne, som var for hovedsakelig og aller beste norske. Faktisk under 2. verdenskrig. 50% av krigsseilerne var norske båter. Jeg sier ikke at det var 50% var nordmenn, for det tror jeg ikke. Det var en del utlandske som jobbet på norske båter også den gangen. Men dette var, uten tvil, Norges viktigste og sterkeste bidrag i kampen for de allierte under 2. verdenskrig, var krigsseilernes innsats. Hvordan vi, sier vi, som et land, behandlet de etter 2. verdenskrig, er en skamplett på norsk historie. De ble ikke behandlet særlig bra når de kom hjem, og de ble også heller ikke gitt det de var lovet. Og det tok vel, ja, helt frem til når det var det da. Var det så sent som 2013? Eller 11 eller et eller annet, før det kom en offisiell beklagelse fra norske stat overfor krigsseilerne. A little too late, vil de fleste si, også jeg. Veldig mange av de som var krigsseilere, som anslås å være et tal på rundt 30.000. Noen hevder det mer, fordi at man kan ikke få tak i alle papirene, eller man har ikke fått tak i alle papirene egentlig, og alle de som faktisk delte opp, men 30.000 nordmenn er veldig mange. Så mange som, ja, hvor mange var det? 3.700, det er over 10% også, døde. Det var ekstremt risikofullt arbeid. Eller arbeid, hva skal man egentlig kalle det? Slaveri, tvunget arbeid. Det som skjedde var jo i hvert fall at når 2. verdenskrig brøt ut, så bestemte eksilregjeringen i London og at alle norske båter skulle arbeide for de allierte. Noen lå i tyske havner og var for sent med, de fikk ikke tak i de ble konsekvert av Tyskland. Men de som ikke var, skulle da seile, og primært da, så seilet de da fra USA
til England, eller fra England også over til Murmansk. Det, ja, dette her finnes det, det var jo saklig i ruten av altså Atlanteren. Men det, også, det, var, det foregikk også seiling på Stillehavet og litt sånt. Men akkurat nå skal jeg forholde meg til det er kanskje den mest risikofulle av de alle, nemlig seile til Murmansk. Det betyr at de passerte jo da norske kysten. Og det var der også Nazi-Tyskland hadde sitt sterkeste, sterkeste vakthold. De ville ikke at den røde armé skulle få våpentilførsel fra de allierte. Der hadde de ikke bare, de hadde masse ubåter, men også krigsskip. Den mest kjente er vel Tirpitz, som ble til slutt senka i Tromsø. Og dere som er fra Tromsø eventuelt, som hører på noe, jeg mener det finnes en vrakerester fra den enda som ligger i Tromsø. Man kan se et eller annet. Jeg er ikke helt sikker om alt er fjernet opp, og det, jeg vet en del av det ble hogget opp også, og solgt og sånt etter andre verdenskrig, men jeg lurer på om det er noe der enda. Ja, noen derfra, vær snill, skriv kommentarfeltet. Det jeg vil gjerne vite. Det var i hvert fall, det var, altså Tirpitz var, det var vel det største krigsskipet Nazi-Tyskland hadde. Og dette viser av hvor viktig det var for Tyskland å stoppe disse konvoiene av båter, som var altså da ikke soldater, men sivile mennesker, altså. Som, ja, jeg holdt på å si frivillig, for det var, men det var jo ikke. For det var jo ikke sånn at de kunne bare, norske sjømenn, hoppe av i land i New York, for eksempel. Det var de som prøvde, men de ble da sett som overløpere, altså rett og slett som landsforrædere, altså landssvik. Det var straffbart å hoppe av. De måtte tjenestegjøre under, altså så lenge, de visste jo ikke lenge da hvor lenge krigen skulle vare. Nå visste at det var 6 år da. Og de var altså bundet i en tjeneste med det som kunne nok virke som til slutt måtte komme den sikre død. Og disse krigsseilerne da levde altså da med den konstante frykten, og hele tiden, når som helst, uten forvarsel, kunne bli torpedert og miste livet. Dette klart, dette gjorde en del med nervene til disse menneskene, og fikk da enorme problemer, selv altså da etter krigen ble slutt. Veldig mange endte opp i, med alkoholisme, noen tok livet sitt, klart aldri fungerer igjen. Og det som var oppå det hele da, var jo, det ble jo, de skulle jo få lønn når krigen var ferdig, og de var jo sånn satt av penger og alt der. Og dette ble, de ble skjønt lurt. De fikk jo ikke penger, de hadde ikke noe hus å komme til, mange av de hadde jo ikke familie. Så selv om det gikk veldig bra for en del av de, altså de kom hjem til familien, de fikk seg vanlig arbeid, noen fortsatte som sjømenn, andre på fabrikker. De var jo, altså sjømenn er utrolig kunnskapsrike og veldig allsidige mennesker, noe du må være for å være på en båt selvfølgelig, du må kunne håndtere flere ting. Alt fra både å kunne lage mat og reparere motorer til seil og sy og altså det der, så de er som bønder da, de er veldig allsidige i sine kunnskaper og ferdigheter. Så det er klart, de var jo ettertraktet, og det var ikke så mange de kunne omstille seg, men mange av de var jo også veldig ødelagte av det de hadde vært igjennom. Men det var, den gangen så var det ikke akkurat, det var ikke noen velferdsstat som vi har i dag. Mange av de havnet på gata, og tynt til flaska, som medisin, rett og slett. Og ikke nok med det, men de hadde også en slags sånn der dømmende, altså det, hvis du var krigsseiler, altså det var negativt ladda ord da, i veldig mange år etter andre verdenskrig. Utrolig nok også, men det var det. De ble sett som, de var liksom byens lovløse fugler, de var arbeidssky, de var alkiser, altså, jeg sier alkis, ikke sant, ikke alkoholiker. Skyld på det, altså som i negativt ladda ord da. I dag når jeg sier alkoholiker, så skjønner jo alle at dette er jo folk med, som sliter med et eller annet, altså det er jo en psykisk sykdom, altså vi vet så mye mer om det å være alkoholiker i dag. Det blir ikke bare tatt som en sånn der at du er svak liksom for flaska, det er jo en sykdom. Ja, og, men de ble i hvert fall veldig sett ned på da, og det var ikke noe heders helt at, så var det North Star Connect, ja. Det selskapet der som var opprettet i statens navn, hadde også en pensjonskasse på flere millioner som ikke ble delt ut, selv om de hadde krav på det. Så
det endte med elendighet. Heldigvis utover 60-tallet så var det flere og flere profilerte mennesker, spesielt sånn som Erik By. Ja, for det som ikke vet hvem han er, den vennlige kjempen var et annet navn på han. Jobbet i NRK. Unnskyld. Sjømann selv. Vært i mange år. Begynte å samle inn penger og opplyse om hva skjebnen har vært da, for disse krigsseilene. Så delvis da i folket, i hvert fall blant folket, så fikk de bedre og bedre posisjon. Og de ble med til vare på ut på 60-tallet, men også helt frem til, jeg tror det var 2013, før staten kom med en offentlig beklagelse. Så det er, ja, vi er veldig flinke i Norge, og det er forstått alle land, å peke på hva alle land har gjort feil, og hvordan de opptrådde, vi snakker om. Amerika, jeg snakket om det i hvert fall tidligere på 50-tallet, du har Sør-Afrika, før frigjøringen av Nelson Mandela. Du har Japan, kanskje litt sånn der underkommunisert egentlig, hvor forferdelig de var under andre krig og så videre. Men vi har også våre svin på skogen, vi også. Og når det kommer til behandling av krigsseilene våre, så er det absolutt en av de. Så har vi også denne fornorskning av, altså tvangsnorskning av samene, tatere, hvordan vi behandlet de. Altså vi har mange. Jeg ler litt bare for at det er litt sånn. Vi er flinke i Norge også til å tro at vi er på toppen sånn moralsk, men ja, vi har vi, og det er veldig viktig, og jeg synes det er veldig viktig at de blir belyst, at de blir snakket om, nettopp for å holde dette her varmt, og for at det ikke skal kunne gjenta seg da. Så det, for, det er litt tyngre å snakke om, kanskje litt vanskeligere for oss å snakke om det vi selv er skyldige i. Men vi må i hvert fall si nå da at de har fått sin rettmessige oppstand, og men denne serien, det er liksom ikke, det er ikke det den forsøker på også, når det skal sies. Det er egentlig mer, du får mer egentlig et påminnelse, egentlig hvor grusomt krig er, hvor meningsløst det er, hvor forferdelig barbarisk den er, og hvor mange mennesker som egentlig, uskyldige mennesker da, som blir rammet noe så meningsløst som krig er. Og jeg synes de portretterer på en veldig sterk måte. Den blir veldig fort gripet av serien. Og den er, til tross at dette tidspunktet for handlinga i serien, er fra 39 til 45, eller ja, de tar noen år etterpå, men er det en annen krig, så er den jo veldig aktuell i dag. Da. Igjen, tilbake til dette med invasjonen av Ukraina. Og tilbake til igjen det jeg sa, vi virker liksom, vi lærer jo ikke. Men vi trenger kanskje, derfor trenger vi jo sånn å se det hele tiden, for å påminne oss, rett og slett, hva konsekvensene kan være. For det er en del som bruker veldig sånn lettfattelige ord da, når vi snakker om krig, og det å gå til angrep på noen, eller det å ta de liksom, det er liksom, jeg husker en del retorikk rundt, når Irak-krigen, så var det jo, jeg var vel rundt en 17, altså jeg var 18-19 år, 19, ja, jo, jeg hadde kommet inn i førstegangstjen, så jeg var faktisk i militær, stemmer det, når invasjonen av Irak startet, og jeg husker jo, jeg hadde jo samtale med godt voksne mennesker også, som støttet også denne krigen mot Irak. Og det var litt sånn der, jeg må ta han der, Saddam, liksom, altså, snakket som det var, bare for å skyte på, liksom. Bare dra til det. Det var bare for å bombe, liksom. Og flere hundre tusen sivile mennesker altså, mistet livet i Irak. Det var konsekvensen altså, av dette her. Og det har jo vist seg at det her handlet jo ikke om masseødeleggelsesvåpen eller Saddam Hussein i det hele tatt. Selv om det var bakteppet, da, det var jo de amerikanerne spesielt, men også de vestlige allierte brukte at Saddam gasset sine egne. Og det var jo nobelt det, da. Det skulle hjelpe kurderne. Men når sannheten kom fram for det da, så visste at det her handlet jo igjen om penger. Som jeg sa, olje. Tilbake igjen. Det er det samme egentlig, når du begynner å grave litt, så er det det handler om, stort sett. Og igjen, men konsekvensen da, er så ekstremt også, fatale. Så det der med krig, og så hvordan. Men hvem er det som tar lett på det? Jo, altså, det er jo lederne. Det er de på toppen. Det er de som ikke skal streppe på seg våpene. Eller gå ut. Så sammen det var for norske stat, som var altså da dresskledde politikere med hvit skjorte.
så kunne du bare sitte i sitt trygge havn I London eller senere også Stortinget. Bare drit I de millionene, drit I de krigsseilene. Gjort gjort, krigen over, ferdig med det. For de hadde ikke noen konsekvenser. Men pengene hadde. Og da det veldig lett. Og dette her kan også... Kanskje det mest perverse eksempelet på det vel egentlig Første verdenskrig, altså. Så når du bryter det ned og begynner å lese Første verdenskrig, så var det altså bare en krangel. Altså ikke litt mer enn en krangel, da, men... Fiendeskap mellom fetter og kusiner I Europa som utløste altså Første verdenskrig som gjorde at millioner på millioner av uskyldige unge menn og kvinner, da, men særlig med unge menn da, døde I den kanskje mest barbariske krigen av de alle skyttegravskrigen I Første verdenskrig hvor de ble beordret til å bare løpe fram og bli massakrert og når jeg sier fetter og kusiner for de som ikke forstod analogien, så det, altså, det fetter og kusiner, for det var kongefamilien I Europa. Så skulle vise hvilken største, hvem som hadde størst tids. Rett og slett. Det var det det handlet om. Og de jo fetter og kusiner alle sammen. Det var den gangen, så var det jo innavelsgraden den gangen var jo, ja, helt forferdelig I forhold til det var vel sånn som Kaiser Wilhelm, da, som den tyske som startet, eller utløst der. Først var vel, hvis ikke jeg husker feil, var det broren, eller søskenbarnene kanskje, til den sitteregenten I George da, I England. Ja, det var I hvert fall så tett bare. Og den gangen så hadde monarkiet såpass mye makt da, I store deler av Europa, at det var fritt fram. Jeg tror jeg skulle ut til Russland, ja, så det blir riktig. Helt sykt. Helt sykt. Men igjen, for de så var det jo lett. Dette var jo privilegierte adelsmenn og kongelige. De skulle ikke bli skittende under neglene. Bare å bordre det. Få ikke noen konsekvenser for de. Altså, de måtte jo abdisere da. Etterpå. Og monarkiet har jo ikke igjen blitt innført I Tyskland. De prøvde jo seg, og sånn apropos det, etter Første verdenskrig, så levde de jo I eksil. Altså, de levde jo dessverre. Veldig luksuriøst mange rett på det, at det var hev av prinser og fyrster og det som ja, fanns oldemor som eksisterte etter dette keiserdømmet gikk ned da men så da Hitler kom til makten så prøvde jo innundet seg en del av de joina jo SS men Hitler var veldig påpasselig faktisk med å gi dem noe som helst posisjon og makt og keiser William var jo veldig på at Han skulle bli gjeninnført igjen, men egotitler og narsismetitler var for stor, så han var veldig påpasset å ikke gi dem for mye plass. Det var han og ingen andre. Og så skal det sies da, kanskje litt sånn ukjent del av tankegodset rundt, men den høyre konservative da, som gjaldt disse kongelige og fyrster og det som de likte egentlig ikke Hitler og nazistene, fordi at det nazistene og Hitler, altså eller den nasjonalsosialistiske som de kalte seg da, selv om ikke de var veldig mye sosialistisk, det var jo et rent diktatur. Det var liksom mer en sånn folkebevegelse, og mens disse kongelige da, som ofte hadde gått offisersskolen, og de var I krigsskolen, de var jo, de kom jo fra øvrighet da. Og, ja, så, og de så på det som litt enkle, litt lavere klasser, Hitler. Altså, jeg vet at det blant deres egne, altså disse offiserutdannede rikmannsfolk, så ble han Hitler selv under, altså, på sin mektigste også bare kalt for korporalen. Da. De bare kalt for korporalen, ikke føreren eller Hitler. Og det var fordi, ja, det det som fleste vet da, men han, Hitler var jo da korporal under Første verdenskrig. Så de anerkjente han ikke, rett og slett. Men nok om det. Tilbake til krigsseilerne. Se serien, absolutt. Jeg skal se den ferdig I kveld. Ikke noe tvil om, den var virkelig bra. Yes, liten slurk I kaffen, så kommer jeg tilbake til siste del. Følg med, denne blir litt annerledes, men skal fortsatt holde den røde tråden. Men temaet noe mildt sagt annerledes enn de to første. Yes, ja. Vi dundrer på
vei til Russland. Nå vi i Estland. Tallinn ser jeg norda for. Der har jeg vært. Fantastisk by. Veldig koselig. Dra dit. Romantisk hvis du har en partner også. Å reise med. Anbefales. I hvert fall så dundrer vi de estiske skoger. 90 km i timen. Selv på to felt som var i stad. Fikk lov til å kjøre det. Det gikk veldig unna. Tilbake. Den aller siste. Skåldekrigen en konspirasjonsteori, rett og slett. Som litt spennende også. Den kan hende at den, dere har kjent den før. Konspirasjonsteorien som følger. Tok Hitler livet sitt i bunkeren sammen med Eva Braun, som han gifta seg med dagen før. Eller sånn, to dager før. Eller rømte han til Argentina. Eller rømte han, bare så generelt, rømte han. Det er, altså, det er da konspirasjonsteorien går ut på. De aller fleste, i hvert fall historikere, sies jo da, jo helt enige om at ja, nei, han tok livet sitt, skjøt, eller vil si, Eva Braun tok jo da cyanidpille. Han, Hitler, skjøt seg selv i skallen. Likene ble da begravd utenfor bunkeren, satt fyr på. Dette også den offisielle historien. Og det ble da pulverisert. Det skulle være kremert da, rett og slett. Det den offisielle historien. Og den jo den du finner hvis du da søker om hva som skjedde. Og den har på en måte de aller fleste vært enige i. Det denne konspirasjonsteorien her stiller av spørsmålet ved, det kommer noen for problemet litt da med denne historien, er at bevisene for at det det som har skjedd egentlig ganske dårlig. Eller kan være dårlig. Nå skal det komme et men. Jeg skal ta det til slutt, men det finnes nemlig et bevis som kanskje litt fellende likevel, men utgangspunktet at bevisene ganske dårlige. Historien til hvorfor det skjedde ganske dårlig også. Det som skjedde var jo at tyskerne, sovjeterne, var førstemann inn i Berlin, og var også førstemann inn til bunkeren. Der, når de kommer inn, så var allerede, altså, dåden var jo det, altså, ting var, altså, selvmordet var allerede utført. Så de kom for sent, de ville jo helst selvfølgelig bare fange Hitler. Det var det de ville alle helst, og bruke det og triumfere da, at de hadde fanget Hitler. Men de ble da møtt med to livvakter, SS-livvakter, Hitlers personlige, som de da arresterte. Og disse da blir, aldri sett for fartsmål, blir da avhørt av, jævlar, hvor er langt over fartsgrensen av 20 000. Jeg føler ikke hjemme. Disse blir da avhørt, og de forteller da den historien som jeg fortalte deg nå, hva som hadde skjedd, hvordan det skjedde. Og sovjeterne da begynner å grave i hagen eller i bakgården og dra med seg da det som skal være da rester etter det, eller fra disse lika da. Det som viser seg jo også det at i senere tid da, jo når de allierte, de sender jo da en historiker faktisk ned, for de allierte ville også vite hva var det som skjedde. Ja, vi sender vår egen mann. Ok, så de sendte sin egen mann, og det var ikke noe fra Scotland Yard, eller det var ikke politimann, det var ikke etterretning, det var ikke noe offiser, det var altså en historiker, rett og slett. Siden de da sender ned til Berlin, og han spør da russerne, hva var det som skjedde? De forteller sin historie, han skriver det ned, og det blir den offisielle historien. Så har det også vist seg at disse to livvaktene forteller også egentlig to forskjellige historier, i utgangspunktet, hva som skjedde. Jeg skal ikke gå inn på alle detaljer på dette her, men jeg skal få det er det som ble fortalt. De forteller da to historier om hva som egentlig har skjedd. Under avhør og med årene som disse her da under sovjetisk arrest, eller med tid, det er ikke årene, men bare litt over tid, så blir historiene til disse to livvaktene mer og mer like. Til slutt så er de helt like, begge to. Kjør rundt i en annen ting jo også det at
de spør jo da, eller altså, skal sies, etter andre verdenskrig, så det faktisk mange som ikke tror på at Hitler død. Bare så det jeg nevnt. FBI hadde den på etterlysningslista, og det var vel sånn, jeg tror, vel, altså ja, Roosevelt var jo død, men ja, ganske offisielle uttalelse, nå står det litt stille med hvem som var det, men det var også statsleder altså, som sa det rett ut, at han har rømt. Og det var jo selvfølgelig for at det var egentlig ikke noen, de visste selv at det var egentlig ikke noen sånn ordentlig fellende god bevis på at han var det. De visste ikke 100% sikkert, det var ikke som med Mussolini som hang, altså, det var greit, han hang opp ned fra en bensinstasjon, der kunne alle se det liksom. Men dette var ikke tilfellet med Hitler. Det ble jo da senere fra Sovjetens side, ja, vi har en hodeskalle, vi har hodeskallen til Hitler. Ok, og historien dør litt med dette her, utover 50- og 60-årene. Men nå og da så kommer det opp igjen. Litt sånn spørsmål rundt dette her. Og dette er jo spesielt fordi at i Argentina så er det da, vet man jo at det var veldig mange av disse nazistene som rømte til. Josef Mengele, kanskje det mest kjente av de som rømte, ble jo ikke tatt før det var på 60-70-tallet også. Dødsenglen da, for de som ikke kjente han. Forferdelig lege. Utførte altså alle disse eksperimentene under eksperimenter, her, nesten for pent sagt, altså, grusomme ting da, under 2. verdenskrig, på, spesielt fascinert av tvillinger på jødene. Og det dukker opp stadig da, navn. Og man vet jo at de fikk jo hjelp av Røde Kors, de fikk hjelp av Vatikanet, og så videre og så videre. Og de var også da under beskyttelse av Perón, altså diktatoren i Argentina, for å holde seg gjemt da, i Argentina. Det var jo sånn, det var nærmest og slutt en tysk koloni i Argentina. Så, og da ble det også spørsmålet, ja, hvorfor ikke? Og det dukket opp nå da, drypp og historier om folk som hadde sett Hitler i Argentina. Eller andre områder rundt. Dette er sånn, mer og mer etterforsket. Men alle historikere har bare avfeid dette her blindt. Og det enkleste spørsmålet er at, ja, hva er kildene til alle disse historikere da? For det er veldig rett å si at, ja, 90% av alle historikere sier at, eller 99% av alle historikere sier at, nei, Hitler han tok livet sitt i bunkeren. Ok, men så er det jo et åpenbart spørsmål. Ja, hvor er det de får den informasjonen fra? Jo, fra denne engelskmannen som var og snakket med russerne, så fortalte han den historien. Som igjen fikk det fra disse to livvaktene, som egentlig hadde to forskjellige historier hva som hadde skjedd. Og hvis du begynner å bryte den litt sånn, så er jo egentlig, oi, nå har jeg litt høy fart, ja, historien, så er jo ikke bevisene egentlig særlig gode. De er jo heller, altså, man kan jo argumentere for at de er egentlig ganske svake. De er elendige. Og kritikere da, av den offisielle historien, mener jo, altså, beskylder jo rett og slett historikere for å være ganske late. For det de gjør er egentlig bare å lese andres verk, andres fortellinger, når de studerer historien. Har de gått i arkivene til russerne? Altså, det var jo stengt selvfølgelig, helt frem til glasen, og så etter Sovjetunionen falt, så var det ikke mulig å få tak i noe som helst informasjon. Og det er kanskje ikke heller så veldig lett å finne ut hva som er løgn og hva som er sannhet i russisk propaganda. Men en av de tingene som er gjort var jo denne hodeskallen. Tilbake til den. Dette viser seg da å være hodeskallen til en kvinne på 25 år. Som verken stemmer med Hitler eller Eva Braun. Eller bare, ja, i hvert fall, jeg husker ikke helt alderen på det her. Men det er ikke så viktig, det kunne altså ikke være noen av de, i hvert fall ikke Hitler. I hvert fall ikke Eva Braun heller. Men Så gjenstår det, ja. Men jeg har jo ikke noen beviser på at han dro der. Men stadig så kommer det da, for de som etterforsker da, denne saken, opp vitner i Sør-Amerika, som hevder at de har sett Hitler. Men så sa jeg det at det finnes jo muligens ett bevis da, som på en måte motbeviser alt. Og dette er jo dette tannsettet til Hitler. Og der finnes det jo bilder, eller
det var tandlege records da, altså tandlege, hva heter det, dental records, det engelsk av noe, så jeg sier, nå kan jeg ikke finne på norsk ord, tandlege journalen heter det. Det finnes jo da av Hitler, og disse, etter hva ekspertene sier, stemmer jo da veldig bra med denne underkjeven da, som de har, altså russene har vist frem. Og det skal vist ha vært noen der også som har tatt noen prøver av det og fått bekreftet at dette er Hitlers underkjeve. Og jeg lander vi litt der at det er nok, ja, jeg ser ikke helt motivasjonen skulle juge om det. Men jeg synes i hvert fall historien er veldig interessant. Og utgangspunktet så er den jo ikke så uplausibel, for å si det sånn da. At, og hvorfor skulle ikke han ha rømt? Jeg vet ikke. Og i den forstand også så vil jeg gjerne anbefale til dere som synes at denne konspirasjonsteorien her er spennende eller interessant, og kanskje velger å stå på en annen side, lande på en annen konklusjon enn det jeg gjør. Kunne vært interessert da, og finne ut noe mer om det. Da skal jeg komme med en anbefaling. Skal jeg bare se, vi har den på lagren her, hva den egentlig heter. Da skal jeg få det nøyaktige navnet. Vet du hva, jeg kan også ta så det jeg gjør, der er det, vet du. Det skrev på Grey Wolf, ja. Jeg skrev på hva det heter, da husker jeg riktig. Det er en dokumentar. Som er sydd sammen med litt sånn crowdfunding, rett og slett, av folk som støtter denne teorien. Varer halvannen time ish. Det er veldig bra dokumentar. Dokumentaren da baserer seg på disse vittnene da, som hevder at de har sett Hitler her og der. Kan være noe. Hvis den synes at konspirasjonsteori er litt spennende, så er dette her absolutt en som er verdt å se. Nå har jeg bare snakket om Hitler. En annen som er egentlig mer, som jeg derimot er litt sånn støttende på, eller faktisk jeg tror på da. Det er ikke Hitler, men det er Martin Bormann. Og hvem var Martin Bormann? For dere som ikke er så interessert. Det var sekretæren. På mange måter kan du si det nest mest mektige etter Hitler under 2. verdenskrig. Fordi at etter hvert som krigen dro seg mot slutten, så altså, man kunne ikke snakke med Hitler uten å gå via Martin Bormann. Han fikk mer og mer tillit av Hitler. Alt fra finanser til uttalelser til sett opp møter, hva han skulle gjøre, strategiske penger. Altså, det var mer og mer mektig jo nærmere kom til krigens slutt. Og Martin Bormann, altså igjen den offisielle historien, hvis den går liksom på Wikipedia. Det står jo kanskje egentlig et eget avsnitt om denne konspirasjonen, for den er faktisk historien om han er faktisk så tvilsom, selv blant historikere, egentlig. Men uansett, den er jo at han under hans krig skulle prøve å rømme litt, løpe litt, ble kjørt ned av en tanks eller noe sånt. Er vel noe sånt, eller skutt over en bru. Det er litt sånn tokte, et eller annet sånt. Hele greiene er for veldig tokte. Igjen, ikke noe lik, ingenting, alt det her. Det ble bare sagt, ok, alt er greit. Og bevisene igjen for er faktisk ganske dårlige også. For dette her. Det ble finnet noen levninger på 70-tallet. Og med en gang dette ble gjort, så var det faktisk en sønn hans. Meldte seg, husker jeg inn her, tror jeg, ja. Kronglet i Russland også. Meldte seg frivillig at ja, sammenlignet med min ta en sånn test da, vet du. Sammenlignet med blodprøve som var den mer aktuelle den gangen. Men da var liksom de her tyske myndigheter, nei, det går bra det. Vi har en nevø vi, så det. Men case var at han visste ikke om at faren hans hadde en nevø. Altså, det var en hel greie. Han tilbød seg selv da, altså. Bruk meg liksom. Verifisere at det er faren min. Men liksom bare sånn, nei, jeg trengte ikke det. Det går bra, det. Vi har noen andre, vi har noen slektinger. Så ja, hele greiene var ganske vagt. Og dette her går forstått ikke mindre grobunn for konspirasjonen. En annen ting er jo selvfølgelig også det at han har jo da hevdet at han har blitt sett flere ganger i Argentina. Og det vil du se litt i den dokumentaren nå. Folk som hører oss inn, så det er ikke bare Hitler også. Det, oi, skal jeg inn i røntgen nå? Det er litt, så jeg vet du. Her er det noe jeg driver med til vanlig, det. Fader. Oi! Jeg bomma skikkelig!
aldri sett før her. Jeg vet at det finnes i Norge ofte, sånn der her. Se nå. Ble jeg helt satt ut, ja, å være greiene. Klarer jeg nå, da? Ja, ikke akkurat. Stopp motoren. Nei, igjen, Martin Bormann har besett, og det vil se i dokumentaren da. Ganske mange vitneforklaringer på det også, så det ikke bare Hitler, så det sagt. Så det jo, igjen, tvilsom historie fra hvordan han ble drept og alt det her. Mange vitneforklarer bare at han rømte. Høyst troverdig. Og så kommer en, jeg drekker ikke inn på alt nå, men det en del, du skjønner, det en del finansielle ting som skjer i Tyskland etter 2. verdenskrig. Ekstremt oppblomstring av økonomi. Oi, engelsk. En ekstremt oppblomstring av økonomien. Rett og slett. Og det blir sagt også. Etter 2. verdenskrig, det nazisten gjorde, var at de bytta ut den sorte Hugo Boss SS-uniformen sin til en Hugo Boss-dress. De var veldig mange med sterke koblinger innenfor Nazi-Tyskland, var veldig rike og mektige, selv etter andre krig, og ble enda rikere også. Og dette ble sagt var muliggjort fordi at blant annet, spesielt Martin Bormann da, fikk skyfflet unna vanvittig mye penger og aksjeobligasjoner og sånt nå, via av Schweiz, det berømte landet, og sørget for at de, fader, han så ikke jeg ut, sørger for at de forblei da i... Nå er jeg helt... Skulle tro at jeg hadde direkte vondt, hva jeg vet. Forblei da i nazistiske hender. Veldig interessant. Og jeg skal ikke gå alt inn for det. Jeg kan igjen se en dokumentar nå også. Men, så hvorfor da er også historikere litt med på konspirasjon? For man tenker at konspirasjonstyret, det er bare forbeholdt oss. Altså, det er liksom oss, ja. Det er foliehatthuer. Jo, det er... Her kommer det skjønner. Plutselig, like ved der... Det ble sagt at Martin Bormann ble skutt og drept, så ble det plutselig funnet noen levninger. Som ja, tilhørte Martin Bormann. Vi er altså i Tyskland da. Men det ble tatt noen prøver av, for å datere litt og sånne ting, jordprøver rundt der. Og da fant man noe veldig rart, nemlig at det var noe med jordprøvene som ikke stemte. For det var ikke sånne sedimenter i den jorda. Altså, det så ut som noen hadde rett og slett plassert like der. Grav den ned også. For det stemte ikke med jordsmålen og alt det er rundt like. Det som man fant av rester av seg inne i skelettet. Og da er spørsmålet, hvor kunne man finne disse jordsedimentene? Jo, nettopp. Argentina. Eller i Sør-Amerika da, for å si det. Sving, lenge fremme. Og det gjør jo ikke akkurat at det mindre etter. Konspirasjonsteoretisk. Og da er spørsmålet, ok, hvis vi skal på en måte hoppe litt til konklusjonen her da. Martin Bormann rømte til Sør-Amerika, sørget for at alle, eller veldig mye av rikdommen, nazismen klarte å røve til seg under 2. verdenskrig, forblei i nazistiske hender, og han var rik, mange av kompanjonger var rike, og det var dette også muliggjorde det såkalte Great Build, som det ofte blir kalt. Altså, dette er jo da Tyskland på 50-tallet, spesielt Vesttyskland, som bare gikk fra totalt nedbomba til sånn over natta til å bli en av verdens største økonomier. Og muliggjorde forklarer jo alltid hvordan alt dette her ble muliggjort. Da. Men på grunn av denne enorme rikdommen og sørget for at Tyskland hadde, så var den tyske stat absolutt med på konspirasjonen. Hold det hemmelig. Derav denne er at, nei, vi trenger å teste sønnen, liksom, det... Altså sønnen ble da, jeg tror han ble katolske munk eller sånt da, eller prest, munk tror jeg faktisk. Vi trenger ikke å teste det, vi har en annen. Det er av denne tilsløringen da. Så de var altså med på det, å holde det hemmelig. De ville ikke at folk skulle få vite at Martin Bormann hadde rømt Argentina. Og det ble også da sagt, at da selvfølgelig, Martin Bormann visst nok da døde på 60-tallet. Og han ble da begravd i Sør-Amerika, i Argentina, og gravd opp og flyttet da til stedet for å si, aha, vår offisielle historie, Tyskland altså, var sann hele tiden. Bare noe fant det, vel ærlig nok, mange år etterpå.
Det er jo da konspirasjon. Den synes jeg derimot har mange flere solide bein å stå på. Den, ja. Då finns alltså där alltså det finns så där många konspirationsteorier runt andra världskrig, men detta här syns jag kanske är det mest intressanta. Men igen, akkurat den med Hitler, den köper jag helt och jag tror också utifrån allt vad som kan finnas av dokumentation och se två sekunder bara. Ja, beklager. Hvor var jeg? Blir satt ut at jeg har både hund og barn er hjemme og syv barn. Og det blir litt, det hender at det blir litt i omgivelsene som ikke jeg klarer å styre. Uansett, jeg sa vel egentlig om, jeg har egentlig sagt det som å si. Nå er jeg snart i mål. Nå bare prøver jeg å dra det ut. så dere får bli med hele tiden til det bor i Russland. Det var det med Hitler. Den er, som jeg sa, den med Hitler, den har litt vanskeligheter for å kjøpe. Den er litt sånn... Jo, hva helse hans, jeg sa. Det er jo dokumentert at han hadde forferdelig dårlig helse. Fyren var jo en fullblodsnarkoman, rett og slett også. Altså, med masse medikamenter, han er den der ukontrollerte skjelvingen. Du ser jo de siste bildene, han, hvor dratt han er i trynet, hvor grå han er. Jeg tror også det at han tok dette, det han skjønte selv var tapet, slutten. Han har også uttrykt veldig sterkt at han ville ikke. Hans største skrekk var jo også å ende opp som Mussolini, og så bli hengt opp som galgut og spott og spe og utmyka. Så det at han sørget for at han fikk avsluttet sitt eget liv, og i tillegg til det kremert, det tror jeg absolutt på. Og jeg tror også disse... SS-soldatene var lojale, eller hans livvakter, til bitter end, og ja, egentlig kanskje til sin egen død også. Det har jo kommet frem senere, at det var jo veldig mange av disse SS-soldatene lenge etter krigen. Hvor, altså, veldig lojal til ideologien og Hitler. Så jeg tror at de gjorde jobben der, som den offisielle historien har fortalt, og den kjeven også er hans egen kjeve, eller altså var Hitlers kjeve. Så den kjøper jeg ikke, men Martin Bormann, absolutt, det er, synes jeg, den har mye mer fot. Og så vet man da at det er veldig mange høystående SS-soldater, eller offiserer og sånt da, som rømte til Sør-Amerika spesielt. Altså, da, jeg sier Sør-Amerika, for det var ikke bare Argentina, det var også Peru og Bolivia, det var liksom litt rundt der Brasil og sånne ting, men Argentina var jo da epicenteret, fordi at de hadde da beskyttelse av Perón da, mens de var der. Så det er det. Men igjen, sjekk den ut. Grey Wolf, Escape of Adolf Hitler. Den er kul dokumentar. Ja, da nærmer vi oss slutten, og da vil jeg bare si... Tusen hjertelig takk til dere som har hørt på hele denne episoden. Jeg gikk jo inn på forrige video og sjekket at det er ikke gjennomsnitts lyttetid, er ikke mer enn sånn 13 minutter på 40 minutter. Jeg skal ikke klandre noen for det, men jeg vet at det betyr at det er veldig mange som ikke akkurat orker å høre det, og det skjønner jeg jo. Det er ikke sånn at det er kanskje så interessant å høre på alt jeg har å si, men i hvert fall så var det til dere da, som har vært med fra startet hele veien til slutt på denne reisen fra Kristiansand til Russland. Tusen takk. Sleng gjerne en like og kommentar. Dette er med på da. Jeg trenger litt promo, for å si det sånn. Jeg trenger å få litt, at den vokser litt. De videoene kan få litt fotfeste. Jeg satser litt nå, vet du, igjen, etter at jeg begynte opp igjen, med å kanskje få en sånn der YouTube-partnership. Det hadde vært litt artig å få kanskje noe igjen, fordi at nå sannheten er, så har jeg, får jo hele tiden spørsmål og tips om hva jeg burde prøve og teste og sånne ting, og alt dette her koster jo da en del penger da. Så hvis jeg kunne rettferdiggjort for meg selv da, jeg kjøper en ting som skal testes, og ja, kanskje dratt inn noe av det tilbake i revenue, så hadde ikke det vært så veldig. Jeg bare gjør sånn for å slippe den musikken. Så er det veldig gært da, derfor. Og hører seg veldig sånn tigget ut og mastet ut. Sånt. Men litt sånn, for jeg har jo så veldig lyst å drive med så mye mer, men som familiefar til to og alt der, litt dyrtid, så begrenser det seg litt av økonomien, men jeg leser hva dere skriver, og hva dere har lyst til at jeg skal teste og lage og sånne ting. Beef Wellington så jeg nå her om andre, det kunne jeg godt tenkt meg, men indreflé er veldig dyrt. Og jeg vet at når dere spør om
streaming, og det burde jeg gjort. Men problemet litt med strømming er at strømming, eller streaming er jo forbeholdt gjerne kveldstid, og det er veldig vanskelig for meg. Det hadde blitt veldig mye leven i bakgrunnen hele tiden, for jeg har to små barn som sover veldig tett på der jeg spiller inn. Så sånn er det. Men uansett, tusen hjertelig takk for at dere så det som så hele veien, og det som har vært innom og kikket. Så ses vi neste tirsdag på en ny trailer tirsdag. Ha det godt!